Folkens, vi er XAD. Og vi skal spille noen låter for dere. Noen av de er gamle, noen er nye, og dette er veldig spennende. Det er utrolig gøy å være tilbake til Oslo, og vi starter bøtteballetten med en låt fra vår kommende skive, som har release-dato 9. november. Da skal vi spille bort på krøsset her, samme sag. Det kan bli veldig spennende. Og det er låta her. Skeleton Key, Skeleton Hand.
deilig over. Oi, det varmt her, og det jævlig, men fy fader. Rock'n'roll så jævlig gøy. Hei, du enig i det, eller? Nei, jeg ante meg å sette... Ja, det mye rock her i dag, så jeg vet at det stemmer. Vi skal ta en semi-ny låt, den ikke helt ny, den fra i fjor. Jeg må ha noe vekk først, det blir bare en tur. Yeah.
Da har vi kommet til hjertet av konserten. Vi skal spille titelsporet fra vår neste plate. Det var spilt live en gang, og uten Magnus. Det var forrige fredag. Det her kan bli spennende, altså. Det en... reise i litt mytologisk tematikk. Men det tåler dere.
Ai. Orker du et par til, eller? Ja! Orker du et par til? Ja! Ok, nå skal jeg ha litt å drikke, og så skal vi spille en låt fra første platta! Spennende!
Ennå, nå skal jeg gidde å bytte gitar. Og så får vi se hva som skjer. Et eller annet skjedde der, i hvert fall. Kommer gitar å gå litt, eller? Det høres sånn ut. Nei, litt jording, hva vel det? Jeg har sånn der hette, så jeg får ikke støt uansett. Så lenge passen er. Dyr lærdom på bølgen i Larvik. Dyr! Yeah. Make me feel better! Ja, men nå har jeg den her da. Jeg er til og med klar til å passe på den for flere gigger. Oi, oi. Så er det. Bytte til stratt. Magnus, tar du til å trønne ut så lenge? Skal vi kjøre hard igjen? Nå skal du lengst ut! På... Er det Vesterøya? Ja. Det er Vesterøya i Sandefjord. Det tar nøyaktig 100 år hver vei. Det kjennes i hvert fall sånn ut når klokka er 4:30 på morgenen. Så... Ari Boksa! Hei! Og Henrik da! Henrik Kempa! Flere av Frankie Music var på meg. Og så er ikke kønner med, men dette her heter Nocturnal Report og er fra The Last Night in the Coffee Club.
Da takker vi til heksa og det. Da har vi dessverre...